Universitetet i Agder er stolt av å kunne tilby Norges første femårige master i barnevern. Målet med dette studiet er at du kan utdanne deg til å bli en reflektert, kritisk og etisk bevisst barnevernsarbeider, som er faglig sterk og i stand til å gi god og virksom hjelp til barn, unge og deres familie. Barnevern er et komplekst arbeidsfelt som skal håndtere alvorlige spørsmål som er av stor betydning for de involverte. Du skal forberede deg til en jobb der du skal bidra til at barn som lever under skadelige forhold får nødvendig hjelp, omsorg og beskyttelse i rett tid. En jobb der du skal møte barn og unge med trygghet, med kjærlighet og forståelse. Som ansatt i barnevernstjenesten skal du gjøre en forskjell. For å oppnå dette skal undervisningen i 1. til 4. studieår veksle mellom studier i praksisfeltet og studier på universitetet. Tilsammen vil ca. 1 studieår foregå i praksisfeltet. Du vil få månedlig veiledning i mentorgrupper for å bli styrket til å bli en trygg barnevernsarbeider. Programmet består av 5 kunnskapsområder, med profesjonell dannelse som det 5. og med barnets beste som verdiretning. I et så stort felt som barnevern, så er 3 år egentlig bare nok til å skrape på overflaten. Med 5 år får du mulighet til å forstå kunnskapen i større grad, og du blir bedre rustet til å starte i jobb. Som barnevernleder ser jeg nå nødvendigheten at vi tar 1 steg videre fra bachelor som standard for ansatte, og til et mål om at flest mulig i barnevernstjenesten har gjennomført et 5-årig masterløp. Masterutdanning er mer enn teori. Det er en dannelsesprosess der teori og forskning forankres i studentenes praksis. Med en 5-årig utdanning vil han få et djupt innblikk i hva han møter i barnevernet og hva han kan forvente. Han vil også få et godt inntrykk av hva han skal tåle. Deretter vil han gjennom utdanningsåret bli sterkere til å stå i vanskelige situasjoner og bli tryggere på seg selv før han skal ut i den virkelige verden. Du blir kvalifisert til å arbeide med barn og unge og deres familier i kommunalt og statlig barnevern, i forebyggende arbeid og i klinisk arbeid. Jeg ser frem til å kunne ansette søkere som har brukt 5 sammenhengende år på å utvikle seg både personlig og faglig for å bli en god barnevernsarbeider. En god barnevernsarbeider for meg er en som tar seg tid til å lytte og som tar meg på alvor. En som er interessert i meg og har tro på meg. En som samarbeider med meg. En som gir meg trygghet. Om man har et genuint ønske om å jobbe i barnevernet og være med på å gjøre en ellers vond situasjon for et enkelt barn til det bedre, er dette riktig utdanningsvei. Dersom du brenner for å jobbe med barnevern, så bør du virkelig søke. Og er du i tvil, ta kontakt.